Hjertelig velkommen til denne rapportlanseringen. Jeg har gleden av på vegne av Medietilsynet og Redd Barna å ønske velkommen til en rapportlansering der vi skal sette fokus på ungdoms erfaring om porno på nett. Og her i dag så skal vi da dele ut ny og verdifull kunnskap om ungdoms erfaringer og bruk av porno. Medietilsynet skal legge fram nye tall fra sin barn- og medierundersøkelse med et stort landsdekkende utvalg med barn i alderen 9-18 år, mens vi Redd Barna skal presentere rapporten «Et skadet bilde av hva sex er. Ungdomsperspektiver på påvirkning fra porno», som bygger på kvalitative undersøkelser og samtaler vi har hatt med ungdom. Bakgrunnen for at Redd Barna tok initiativ til å lage en rapport om dette temaet, det bygger på innspill fra ungdommene selv. Som en barnerettighetsorganisasjon så arbeider vi med å beskytte barn mot seksuelle overgrep som foregår blant jevnaldrende. Og i dette arbeidet så var det ungdommene selv som hadde lyst til å forklare oss og gi oss en bedre forståelse av hva de mener at de opplever og hva som skal til for å forebygge overgrep. Og det var i møter med ungdom at de ga innblikk til negative opplevelser fra påvirkning fra porno. Eksempler som ungdommene pekte på er at porno gir urealistiske forventninger til hva sex er. De øker kroppspress, og det øker press til å dele nakenbilder blant jevnaldrende. Og det kan føre til at ungdom blir presset til å gjennomføre seksuelle handlinger som kan oppleves krenkende. Redd Barna er derfor veldig glad for at vi fikk prosjektmidler fra Stiftelsen DAM til å gjennomføre denne kunnskapsundersøkelsen for å løfte fram ungdommenes egne erfaringer og kunnskap. Og så er vi veldig glad for at vi lanserer denne rapporten her i dag sammen med Medietilsynet, som gir oss også kunnskapsgrunnlag på tall. Disse tallene er viktige for å plassere våre funn i en større sammenheng. Og vi er da glad for at direktør i Medietilsynet, Mari Velstad, er her i dag for å presentere disse funnene fra denne undersøkelsen. I tillegg til at Silje Berggrav, som har gjennomført denne undersøkelsen til Redd Barna, skal også presentere funnene fra den rapporten. Og så vil Ragnhild Thorsten fra LightUp også gi en kommentar. Og vi er glad for at leder av Press Redd Barn og Ungdom, Mina Vinje, skal være den som introduserer og leder oss gjennom denne lanseringen. Dette er en rapportlansering som streames via Facebook, og det blir lagt ut så man kan se det også i ettertid. Nå vil jeg bare gi ordet til Mina, og hjertelig velkommen og god fornøyelse. Ja, takk Tale, og tusen takk til alle dere som ser på. Som Tale sa, så skal vi nå høre fra Mari Velstad, som er leder i Medietilsynet, som skal presentere nye tall fra barn- og medierundersøkelsen. Takk for det. Ungdoms erfaringer med porno på nett er altså et av temaene som vi i Medietilsynet har kartlagt i årets store undersøkelse om barn og ungdoms digitale mediehverdag, Barn og medier 2020. Først veldig kort om Medietilsynet. Vi er jo statens forvaltningsorgan på mediefeltet, og det betyr at vi har et ganske bredt spekter av oppgaver. Deriblant de to mest sentrale, som handler om å bidra til et sterkt mediemangfold, og til det vi blant annet skal snakke om i dag, god kritisk medieforståelse i befolkningen. Og i kritisk medieforståelse så legger vi jo da den kunnskapen og de ferdighetene som vi alle trenger for å kunne navigere både aktivt og trygt i et stadig mer komplekst medielandskap. Og ikke minst er dette viktig for barn og ungdom. De har jo på den ene siden krav på å beskyttes mot skadelig innhold, som porno jo kan være et eksempel på, men samtidig har de rett til informasjon, ytringsfrihet og deltakelse. Litt om barn- og medieundersøkelsen. Dette er jo en stor undersøkelse om mange ulike sider ved barn og unges mediebruk og medievaner. Vi gjennomfører undersøkelsen annet hvert år. Den er landsrepresentativ og tar da for seg ulike temaer. Det vi skal snakke om i dag, nemlig barn og unges forhold til porno, har vi kun snakket om eller stilt spørsmål om til gruppen mellom 13 og 18 år. Det er da ca. 2000 respondenter i den undersøkelsen som har besvart disse spørsmålene.
Å se porno i dag ganske vanlig blant norske tenåringer. Omtrent halvparten, 49%, viser årets undersøkelse at har sett porno på nett. Og da snakker vi altså om ungdom i alderen 13-18 år. Det en økning fra forrige undersøkelse i 2018, altså for 2 år siden, da 42% svarte ja på dette spørsmålet. Vi ser betydelige kjønnsforskjeller, mens 72% av guttene sier at de har sett porno på nett, så tilsvarende tall for jenter 25%. Og det kjønnsforskjeller i alle aldersgrupper. Andelen som har sett porno øker med alder. Det 31% hvis vi ser på 13-14-åringene. Mens når de blitt 17-18 år, så tilsvarende tall 64%. Og vi ser at mange har sett porno første gang allerede før de fyller 13 år. Omtrent halvparten, nærmere bestemt 57% av dem som har sett porno på nett, sier at de så dette første gang før de fylte 13 år. Her også det kjønnsforskjeller. Guttene yngre enn jentene jevnt over første gang de ser porno. 63% av guttene som har sett porno, sier at de så det før de fylte 13 år. Og tilsvarende tall blant jentene 43%. Hvor det så de unge får porno fra, eller hvor kommer de over denne type innhold? Det mange som sier at de søker etter det selv. 80% av dem som har sett porno på nett, sier at de søkte etter det selv sist gang dette skjedde. De andre alternativene som vi har spurt om får liten svarandel, men 17% sier at de ble vist porno av en venn. Så spørsmålet hvordan reagerer ungdom når de ser porno? Det litt ulikt, men 6 av 10 sier at de likte det. 3 av 10 synes det var spennende. Mens en liten andel som har sett porno sier at de syntes det var ekkelt eller ubehagelig, henholdsvis 6% og 5% svarer det. Men vi ser at her det også kjønnsforskjeller. Det flere gutter enn jenter som sier at de liker å se porno på nett. 2 av 3 gutter svarer det, mot 1 av 3 jenter. Mens det på den andre siden flere jenter enn gutter som sier at de syntes det var ubehagelig eller ekkelt. Så til et nytt spørsmål som vi har stilt i årets undersøkelse. Så dette første gang vi har tall om hvor mange ungdommer som blitt eksponert for reklame for porno på nett. Og da det 4 av 10 13-18-åringer som sier at de har fått denne type reklame. Her også det en større andel gutter enn jenter. 50% blant guttene og 34% av jentene svarer at de har fått reklame for porno. Det størst kjønnsforskjeller i gruppen 13-16 år. Og hvis vi spør hvor de har fått denne type reklame, så svarer flest, 45%, at de har fått pornoreklame på Google. Men også andre tjenester der vi vet at barn og unge og bruker mye tid, et sted der de har fått opplevd å få reklame for porno. 14% sier at de har fått det på Snapchat, 15% på Instagram, 11% på Facebook, 8% på YouTube og 5% sier at de har fått pornoreklame på TikTok. Det hovedfunnene, hovedtallene i årets barne- og medieundersøkelse som gjelder ungdomsbruk og eksponering for porno. Vi i Medietilsynet også litt opptatt av hva betyr dette og hvordan bør vi forholde oss til det. Vi tenker at det viktig at vi som voksne ikke moraliserende eller dømmende i møte med ungdom når det gjelder dette med porno. Men samtidig det viktig å si at de unge selv opptatt av å få bedre informasjon og bedre seksualundervisning, og at de også opptatt av at det da blir snakket om porno
hva porno og at porno ikke nødvendigvis gir et realistisk bilde av hva sex Dette vet jeg også at Redd Barnas rapport berører. Og nettopp det å både ha det tallgrunnlaget som vi har gjennom barn- og medieundersøkelsen, og de synspunktene som Redd Barna har innhentet gjennom samtaler med unge, gjør at vi nå til sammen har et ganske godt innblikk i hvordan barn og unge opplever det som har med porno å gjøre. Vi også opptatt av at det blir tatt tak i dette med reklame, fordi at det at såpass mange som 4 av 10 sier at de har fått reklame for porno, mener vi det grunn til å stoppe opp ved. Og det at dette skjer på tjenester og plattformer der barn og unge oppholder seg gjerne mange timer hver dag, det også grunn til å ta på alvor. Og vi mener at aktører som Google, Instagram og Snapchat nå må ta dette på alvor og bidra til å stanse pornoreklame mot barn og unge. Så det også viktig at både skole og foreldre tar på alvor at dette et tema som det må snakkes mer om med barn og unge. Vi i Medietilsynet har en samtaleguide der vi kommer med noen råd til foreldre, for dette kan jo være et tema det ikke så lett å snakke om, hverken for de voksne eller for de unge. Selv om det halvparten som ser på porno, så tenker vi at det også viktig at de unge vet at det like mange som ikke ser på porno på nett. Sånn at det at alle andre gjør det, ikke blir en del av et press om at man må se på porno hvis man ikke ønsker det. Det også viktig å være tydelig på at porno ikke det samme som virkelig sex, sånn at ikke porno gjør at de unge får noen helt urealistiske forventninger om hva sex som igjen kan virke negativt på egne relasjoner. Og så det jo sånn at selv om man foreldre tar initiativ til å snakke med barna sine om dette, så det jo ikke sikkert at de unge selv har så lyst til å snakke med mor og far om porno. Så det viktig å være der, være tilgjengelig hvis de unge ønsker å snakke med deg som forelder, men samtidig også kunne vise til andre. Og da det jo helsetjenesten på skolen et sted man kan gå, og det jo også tjenester som ung.no som tar imot både spørsmål og andre ting fra ungdom om dette tema. Vi tenker at det at vi nå har fått opp disse tallene som vi har gjennom barn- og medieundersøkelsen, og også det viktige materialet som Redd Barna har bidratt til gjennom sin rapport, forhåpentligvis gjør at dette et tema som blir mer debattert. Vi tror at det nødvendig, og vi ser fra Medietilsynets side fram til å delta videre i den debatten. Ja, tusen takk til Medietilsynet som nå har presentert en rekke statistikk og tall. Videre nå så skal vi høre fra Silje Bergav som har vært rapportleder for den rapporten og nå skal presentere funn fra rapporten og si litt mer om hva barn og unge selv har sagt. Vær så god. Ja, takk for det, Mina. Ja, jeg har tidligere gjennomført flere prosjekter for Redd Barna, hvor jeg har intervjuet ungdom, blant annet om seksuelle krenkelser og deling av nakenbilder. Og porno det et tema som ofte har ligget litt i bakgrunnen når vi har snakket om disse temaene. Og flere ungdommer har selv trukket det fram og pekt på at unge spør om og deler nakenbilder som alternativ til porno, eller at man kan bli presset til røff og avansert sex hvis partneren har sett mye porno. Når jeg har spurt fagfolk som jobber tett på disse temaene hva de tenker om sammenhengen, så har det vært påfallende hvor mange som har vegret seg for å trekke linjer. De har sagt at her vet vi for lite, her har vi ikke grunnlag for å si at det ene påvirker det andre. Men det vi vet, det at innholdet i porno har forandret seg dramatisk fra det dagens foreldregenerasjon vokste opp med. Og vi vet også at de fleste barn i Norge eier en smarttelefon fra 9-årsalderen. Og vi har hatt noe tall og statistikk på hvor mange unge som ser porno på nettet.
Men det få som har snakket direkte med unge selv om hva slags pornografisk innhold de ser, og hva denne eksponeringen innebærer. Og det litt av bakgrunnen for at Redd Barna ønsket å gjennomføre en kartlegging av ungdomserfaringer med porno, som vi fikk midler til fra Stiftelsen DAM. Spørsmålene vi ønsket å få svar på, det var hvorfor ser unge på porno? Hva slags pornografisk innhold ser de, og hvordan opplever de det de ser? I hvilken grad og på hvilken måte tror ungdom at porno påvirker dem? Og ikke minst, i hvilken grad tenker de at barn og unge bør beskyttes? Og i året som har gått, så har vi gjennomført fokusgrupper med over 50 ungdommer i alderen 14-19 år, med ulik bakgrunn og fra litt ulike steder i landet. Vi har analysert henvendelser om porno til informasjonskanalene ung.no og Kors på halsen sin chattetjeneste. Vi har fått noe data fra en avstemning på ung.no og en Ipsos-undersøkelse i forbindelse med barn- og ungdomsundersøkelsen 2019. Og vi har også etterspurt erfaringer og fått inn rundt 60 anonymiserte svar fra følgere av Snapchat-kontoen Snap-kollektivet. Oppsummert så har vi gjort følgende hovedfunn. Barn og unge har svært lett tilgang til porno. Og som vi akkurat hørte fra barn- og medieundersøkelsen, så er det rundt halvparten av norske 13-18-åringer som har sett porno på nettet. Og ungdom forteller også til oss at de både oppsøker og blir ufrivillig eksponert for et bredt utvalg av pornografi. Mange av de vi møtte, de sa at de opplever tilgangen som massiv. I hovedsak så oppsøker de seksuelt innhold via de mest kjente pornonettstedene, men mye blir også pådyttet dem i form av pop-up-annonser, linker og henvendelser via sosiale medier. Guttene eksponeres tidligere enn jentene, og både gutter og jenter forteller om sterke minner fra det første de så. En sier, det har skjedd 100 ganger at jeg har sett porno uten å søke etter det. Jeg skrev 1, 2, 3 for å søke etter et barnespill, så kom det opp porno. Eller XXX. Det skjer hele tiden. Inntrykket er også at ungdomsskolealderen er den tiden hvor mange begynner å se porno mer jevnlig. 13-14-årsalderen. Men en del fortalte også til oss at de hadde sett det tidligere. Enkelte helt ned i 6-8-årsalderen. En jente forteller. Jeg var 9 år da jeg begynte å se. Det er ikke så lett å stoppe når man først begynner. Det er jo spennende. Du blir veldig sexfiksert når du ser det så tidlig. Det er dramatiske bilder som klistrer seg. Ungdommene som vi møtte, de var i stor grad enige om at porno påvirker dem på flere måter. Blant annet så bruker de porno for å lære om sex og prøve ut det de ser. Og dette kan de oppleve som både positivt og negativt. Flere av ungdommene de påpekte at porno gir muligheter til å bli kjent med egen seksualitet, hva man liker og ikke liker. Og porno fungerer dermed ikke bare som underholdning, men som et verktøy for inspirasjon og kunnskap om hvordan ha sex. En del ser porno av nysgjerrighet, for gøy, for å få sove, fordi det er blitt en vane. Og en høy andel av de regelmessige brukerne som vi møtte, de oppga at de hadde lært ting de ikke visste om sex, og om hvordan andre mennesker ser ut. En jente sier, man kan lære ting om sin egen kropp. Man kan se videoer der folk er annerledes av vanlige folk som har like kropper som en selv. Det kan bli lettere å akseptere seg selv hvis man er homo eller lesbisk, at man vet at det ikke bare er meg. I spørreskjema så stilte vi spørsmål om hva slags pornografisk innhold ungdom ser. Og inntrykket er at det vanligste er å søke på og se såkalt mainstream porno. Den typen porno som er mest vanlig å se blant pornobrukere generelt. Men innenfor denne kategorien så er det et bredt spekter fra mykporno til såkalt hardcore innhold. Ungdommene de fortalte at jo mer porno man ser, jo mer sannsynlig er det at man kommer over grovere ting. Og dette kan henge sammen med at nettsidene er programmert til å analysere seernes preferanser og foreslå nytt og drøyere innhold som får dem til å holde seg lenger på nettsiden.
Blant de som jevnlig ser porno, så har flertallet sjelden eller aldri sett innhold som viser kjærlighet og følelser mellom de som har sex. Ungdommene har i langt større grad sett filmer med fokus på at mannen skal ha det godt enn at kvinnen skal ha det godt. De har sjelden eller aldri sett kondombruk. De oppgir at det er vanlig å se en mann som kontrollerer og dominerer en annen person. De fleste sier at de har sett porno som inneholder vold eller aggresjon mot en kvinne hvor det ser ut som hun liker det, eller hvor det ser ut som hun ikke liker det. Og de fleste regelmessige brukerne har også sett porno der en kvinne blir presset til sex uten at hun ønsker det. En gutt sier, når du ser porno på de vanlige sidene, dukker det ikke opp noe ulovlig, eller det kan være ting som grenser til det, som er nesten voldtekt. Skuespillere som ser ut som de er dritfulle, at man har sex med dem mens de er halvvåken. De fleste ser ganske unge ut. Incest er en stor greie. En annen gutt sier, å se damer som blir bundet fast, behandlet som slaver, det er ikke så uvanlig faktisk. Det er en del kjetting og håndjern. Det er enkelt å søke på. Mange av guttene de mente at de lett kan skille skuespill fra såkalt ekte sex, og at de skjønner at det er forskjell på fantasi og virkelighet. Men jentene de var mer i tvil om guttene oppfatter denne forskjellen. Intervjuer med pornoutøvere som spesialiserer seg i røff og voldelig sex avdekker at aktørene ofte nettopp spiller et skuespill, og selv kan oppleve det de utsettes for som både vondt og krenkende. Men for guttene så kan inntrykket fra denne typen porno være at jenter liker dominerende og aggressive handlinger i større grad enn de faktisk gjør. Og dette så vi blant annet reflektert i at flere av guttene mente at det er lett å se på kvinnelige pornoutøvere, at de liker aggressiv og røff sex. En gutt sier, hvis du ser noen som blir kvært, er det mest sannsynlig fordi jenta liker det. Hun liker å bli dominert. Og det var få som reflekterte rundt at porno også i disse sammenhengene er skuespill, og at det som ser ut som nytelse kanskje ikke er det. Når unge sier at de bruker porno for å lære om sex, så er spørsmålet hva slags seksuelle handlinger de blir inspirert av, og i hvilken grad de forsikrer seg om at den andre samtykker i å prøve ut nye ting. Og mye tyder på at avanserte og røffe former for sex blir normalisert i ungdomskulturen, og at porno i liten grad lærer unge om betydningen av samtykke og gjensidighet. Og både gutter og jenter uttrykker frustrasjon over at det å etterligne sex som de har sett i porno bidrar til skuffende og dårlig sex. Og i datautvalget så ser vi også flere eksempler på at jenter har deltatt i seksuelle handlinger som de har sett i porno, selv om de opplevde det som grenseoverskridende, smertefullt og krenkende. En jente sier, det virker som de som ser mye porno tror at absolutt alle jenter elsker å bli kvelt og dratt og slått i alle mulige retninger og plasser. Og flere forteller at det er vanlig med såkalt kvelningssex, der man blir tatt kvelertak på, ofte uten at man har snakket om det eller samtykket på forhånd. Og vi hører også at det er vanlig med lugging, lette slag, eller at gutten kommer i ansiktet på jenta. Og ungdommene de mener selv at dette er inspirert av porno. Mange jenter forteller at dette er ting som de ikke har glede av, men at det er noe man nærmest er forventet å stille opp på. En jente sier, det forventes gjerne at jeg ikke nøler om analsex hvis gutten spør om jeg vil det. Og når jeg nøler og blir usikker, så har jeg opplevd å ikke bli forstått. For det ser så enkelt ut i porno. Noen ganger så skyldes disse opplevelsene mangel på kommunikasjon om hva man liker og ønsker, eller at man blir utsatt for press og ikke ønsker å gjøre et dårlig inntrykk. Men i andre tilfeller så er det snakk om åpenbare seksuelle krenkelser og overgrep, hvor et nei eller andre uttrykk for motstand ikke blir respektert. En annen jente sier, jeg har selv opplevd at mine grenser og behov ikke blir like godt ivaretatt av partnere som ser mye porno. Mildeste respons er å mase selv om man får et nei. Verste respons resulterte i en voldtekt. Denne kartleggingen har gitt oss et klart inntrykk av at mange unge har et ambivalent og komplisert forhold til pornografi. De knytter en rekke positive følelser til det å se på porno, men de syns også at mye av det de ser er problematisk.
Flere jenter mente at porno påvirker språket og gutters syn på jenter. De kaller oss kønt, sløtt, jævla hore. Du må ha lært et sted. Og blant guttene så var det flere som uttrykte bekymring for at porno i første rekke er laget for menn, og at de derfor ikke lærer hva jenter liker. En gutt sier, man får et rart syn på hvordan ting skal skje i praksis. Du tror jenta tenner på noe, og venter at hun skal stønne, men så ligger hun der og er ukomfortabel. I tillegg til skam og frykt for å bli oppdaget, så mener de også at porno påvirker kropps- og selvbilde. Man kan føle at man ikke er bra nok, at man ikke får det til, og føle på sjalusi hvis partneren ser mye på porno. Flere av de vi møtte syntes selv at de så for mye, og i utvalget så er det enkelte som beskriver seg som avhengige. Tenningsproblemer er et tema som særlig gutter bekymrer seg for, og som jevnlig kommer opp i henvendelser til ung.no. En gutt skriver inn, jeg er avhengig av porno og har vært det siden jeg var 13. Jeg har vendt meg til å onanere med bruk av pornografi, og nå, etter at jeg har begynt å ha sex, virker jeg å være helt ute av stand til å komme under sexen, hverken med jenter eller gutter. Et annet aspekt som kommer fram i utvalgene er det som kalles pornification på engelsk, eller pornofisering, at man blir mer opptatt av prestasjon og at det skal se bra ut enn av selve nytelsen. En av ungdommene forteller, jeg har hatt sex med partnere som har vært tydelig påvirket av porno i måten de framstiller seg selv under sexen. Veldig fokus på sexy lyder og sexy stillinger. Ikke så mye fokus på å ha det godt å kommunisere, mest på å ta seg godt ut. Og dette er et aspekt som ofte forsvinner litt når man snakker om konsekvenser av pornobruk. Men som en av fagfolkene vi intervjuer i rapporten sier, sex handler om en slags gjensidighet, at man ønsker hverandre vel. Porno gjør sex til et quick fix i stedet for nytelse. Seksualiteten blir enda et område i livet som mister potensialet til å være bra. Flere av ungdommene i vår utvalg, særlig gutter, var enige om at det å se porno kan føre til at man får lyst til å se og spørre etter nakenbilder av noen man kjenner. Vi har også hørt eksempler på at unge selger egenprodusert seksuelt innhold via sosiale medier. Det er mest spennende å se bilder av folk man kjenner. Man kan gjøre avtaler med folk på Snapchat og betale for at de sender deg bilder daglig, forteller en gutt. Både jentene og guttene gir uttrykk for at det å se mye porno kan øke interessen for enda grovere seksuelt innhold. Og flere kjente til teknologiske løsninger som gjør det mulig å slette sporene etter det man har søkt på. Vi ser også eksempler på at unge oppsøker overgrepsmateriale og andre grove og strengt ulovlige framstillinger. På ung.no så ligger det flere henvendelser av denne typen. Jeg så først på mild, vanlig porno, og så så jeg på porno der det så ut som kvinnen ble gjengvoldtatt. Til slutt begynte jeg å se på dyreporno. Det tenner meg liksom å se på noen bli brukt og sånt som er tabu. Skulle ønske det ikke var mulig å gå inn på slike sider. Så hva tenker unge selv om at de har så lett tilgang til porno, og ønsker de beskyttelse? Ungdommene i våre utvalg de hadde litt ulike syn på fra hvilken alder det er greit å begynne å se porno. Men de var i stor grad enige om at det bør begrenses på en eller annen måte for barn i barneskolealder. Man kan bli redd og forvirret, man får inntrykk man ikke er klar for, man skjønner ikke hva som skjer, sier en. Og det var også litt ulike syn på om pornonettstedene kan eller bør blokkeres for barn. Flere sa at de skulle ønske at de hadde hatt et filter hjemme da de selv var yngre, mens andre mente at filteret har liten effekt. De fleste mente at unge som svært gjerne vil se porno, vil klare å finne en omvei rundt filteret, men at denne typen blokkeringer kan begrense ufrivillig tilgang for de yngste. Ungdommene var også opptatt av at de trenger å bli bedre på å forstå og håndtere det de ser i porno. De mener at voksne har et ansvar for å snakke med dem om porno på en åpen og ikke-dømmende måte. Få av de vi snakket med hadde hatt noen gode samtaler med voksne om porno. Utfordringen er at voksne rundt dem ikke er klar over hva slags type innhold barn og unge eksponeres for, eller at ikke de føler seg komfortable med å ta praten. Og vi hører også at porno i liten grad er tema i seksualundervisningen.
Ungdommene de mener at skolen er en viktig arena for å lære å forstå og håndtere det de ser. En sier, man bør høre at det man ser i porno er urealistisk, at de i filmen har samtykket, at det er en fantasiverden, og at man får et falskt bilde av hvordan kroppen ser ut. Voksne bør formidle at det er ikke skam å se, men at virkeligheten er annerledes. Jeg skal kort komme inn på noen av tiltakene som vi mener disse funnene bør følges opp med. Dette står det også en del om i rapporten. Først og fremst så ser vi at barn og unge har behov for kunnskap, veiledning og verktøy til å forstå og tolke pornografi. Og håndtere sterke inntrykk, eller å unngå dette innholdet i utgangspunktet. Blant annet så mener vi at det bør utvikles en god nettressurs med tilrettelagt informasjon til barn og unge, foreldre, lærere og andre grupper som jobber med barn og unge. Pornografi som tema bør også være del av helhetlig alderstilpasset seksualitetsundervisning. Undervisningen bør hjelpe unge med å utvikle en kritisk forståelse av porno, og skape refleksjon om hvordan pornografi kan påvirke seksualiteten, syn på samtykke, relasjoner og kjønnsroller. Vi mener også at det bør utvikles en nasjonal veileder for foreldre, på samme måte som man har laget for skoler og barnehager, om hvilke nettfiltre og andre tekniske løsninger for skjerming som finnes, og hva som kan være fordeler og ulemper med å bruke dem. Det er stor forskjell i kvaliteten på denne typen programvare, og det kan være veldig vanskelig for foreldre å orientere seg i jungelen av ulike filterløsninger og foreldrekontroller. Men sist men ikke minst, så må norske myndigheter jobbe internasjonalt for å få til reguleringer av pornoselskaper og nettaktører som formidler porno. Det pågår allerede viktig arbeid internasjonalt for å ansvarliggjøre bransjen, blant annet for å få fjernet overgrepsmateriale som ligger ute på noen av de største nettsidene. Men norske myndigheter bør i langt større grad engasjere seg i dette arbeidet enn det de gjør i dag. Da sier jeg takk for meg så langt, og håper dere vil kikke på resten av rapporten. Ja, tusen takk, Silje. Vi skal høre mer fra både Silje og Medietilsynet senere, men først så skal vi høre fra Light Up Norge. Light Up Norge er en organisasjon som jobber for å forebygge menneskehandel og seksuelle overgrep og utnyttelse. Så nå skal vi høre fra Ragnhild Torstensen, som er leder i Light Up Norge. Tusen takk. Først av alt så vil jeg bare få si gratulerer til dere i Redd Barna med en veldig viktig og interessant og godt skrevet rapport som vi tror at mange kan ha nytte av å lese. Det er veldig viktig at dere med den tyngden som dere har løftet frem nettopp denne tematikken, og veldig positivt å se hvordan unge stemmer har en stor plass gjennom hele rapporten. Og vi er også veldig glad for at Medietilsynet gir plass til nettopp dette temaet i en egen delrapport i årets barne- og medieundersøkelse. Og viktigheten understrekes gjennom at flere av spørsmålene som stilles er et resultat av spørsmål som unge selv foreslo at burde stilles om blant annet porno. Og det er virkelig behov for tallfesting som denne rapporten kommer med, som kan indikere hvordan barn og unge i Norge i dag forholder seg til porno. Og derfor så vil vi berømme Medietilsynet for veldig gode spørsmålstillinger. Og de tallene som kommer til syne i begge rapportene gir et godt grunnlag for å snakke om neste steg i arbeidet med å komme barn og unges mediehverdag i møte, også når det gjelder erfaringer med pornobruk. Og tusen takk også for invitasjonen til å gi en kort kommentar på de to rapportene som lanseres her i dag. Vi i Light Up mener at begge disse rapportene bekrefter den opplevelsen som vi har fra vårt arbeid gjennom flere år med samtaler og møter med unge over hele landet. Det er ingen tvil om at pornobruk har alvorlige konsekvenser for barn og unge, som også bekreftes i disse rapportene, og at pornoen er en stor del av barn og unges, mange barn og unges hverdag.
I dag så har jeg spesielt lyst til å løfte frem likestillings- og kjønnsdimensjonen som synliggjøres I begge rapportene. Gutter konsumerer pornografi I mye større grad enn jenter, som medietilsynet løfter frem, og jentene uttrykker seg mye mer kritiske til pornografien og opplever et press til å prøve ut ekstreme seksuelle ting som gutter har sett I pornoen. Og I vårt arbeid med unge så inntrykket det samme. Jenter forteller oss at de synes det mange utfordrende sider ved pornoen, og at det påvirker gutters syn på jenter og forventninger til sex. Og mange jenter uttrykker at de opplever at de blir objektivisert av jevngamle gutter, og at mesteparten av fokuset ligger I gutters behov og seksuelle lyster. Og det finnes også flere europeiske og internasjonale studier som bekrefter nettopp denne kjønnsforskjellen og synliggjør at gutter også kan bli mer seksuelt aggressive da, av å se på porno. Eller ha lavere terskel for det. Og I Redd Barna-rapporten så utmerker det seg spesielt hvordan jenter oppgir at de har deltatt I seksuelle handlinger som de har sett I porno, som de opplevde som, og vært med på ting som de har opplevd som grenseoverskridende, eller smertefullt, eller krenkende. Og at unge selv oppgir at røff og aggressiv sex har blitt mer normalisert, og at det ofte jentene som mottakere da, av denne aggressiviteten, med kveling, slag og lugging, og noe som kan gjenspeile den normen som da, I pornoens verden. Og dette mener vi alvorlig I et likestillingsperspektiv, også når mange barn og unge oppgir at de ser på porno nettopp for å lære mer om sex. Og pornoen truer I stor grad den likestillingen som har blitt kjempet gjennom det siste århundret, og representerer derfor en stor utfordring med tanke på flere av FNs bærekraftsmål, hvis vi skal nå disse, deriblant mål 5, som handler om å oppnå full likestilling mellom kjønnene. Og det mener vi dypt problematisk, så det viktig å løfte frem. Og det andre jeg har lyst til å løfte frem, det behovet for samtaler med barn og unge om nettopp porno. I Medietilsynet sin rapport så kommer det frem at en stor majoritet av ungdommene som oppgir at de har søkt på porno, har søkt etter dette selv, så mange som 82% av guttene og 72% av jentene. Og dette tenker vi faktisk vi kan se på som et mulighetsrom, fordi når majoriteten av unge selv søker på porno, så det mulig å komme barn og unge I møte her. Da. Det ikke en sånn uhåndgripelig sfære på nett der hvor de bare blir bombardert av porno fra alle hold, men de tar selv aktive valg om å søke etter dette. Og der tenker vi at unge selv også sitter med en sånn endringskraft da, og muligheten til å reflektere kritisk over eget konsum. Men da det viktig at voksenverden kommer barn og unge I møte og kommer på banen da, med en kritisk og reflektert og selvfølgelig ikke dømmende samtale om pornobruk og pornoindustrien. Og det hva vi Lightup liker å kalle pornoprat. Og derfor så vi veldig glad for at samtalen løftes frem I Redd Barna sin rapport som en av de viktigste verktøyene som vi trenger. Og det å ha samtaler om pornobruk, om grensesetting, om samtykke og kjønnsroller tror vi veldig viktig. Vårt inntrykk også at mange, både foreldre og lærere, kvier seg for å snakke om tema og at de opplever at de mangler kompetanse på det. Og funnene I begge rapportene synliggjør jo at det behov for samtale. Og derfor det jo absolutt nødvendig at seksualitetsundervisningen I skolen får et løft. Og det tror vi det gode muligheter for, og som det omtales I Redd Barna sin rapport, det å skape et motnarrativ til pornoen som barn og unge kan bli kjent med. Og I 2018 så lanserte Lightup nettside som vi kaller pornoprat.no, og denne retter seg mot unge og har hensikt å få til en sånn kritisk samtale og refleksjon om pornobruk og pornoindustrien.
Men vi ser også at det er et behov for en guide eller nettressurs som kan være tilgjengelig for foreldre og også lærere som har mer interesse for tematikken. Og det er jo noe som Redd Barna-rapporten fremmer. Det tror vi kan være et veldig nyttig redskap. Det siste punktet jeg ønsker å løfte fram handler om dette med filterløsninger, hvordan man kan skjerme barn og unge. Og i Medietilsynet sin rapport så kommer det jo frem at så mange som 43% av jentene og 63% av guttene som så porno så dette før de hadde fylt 13 år. Og det bekrefter at barn i Norge ikke vokser opp i en pornofri hverdag. Og vi vet at den mainstream pornoen som er tilgjengelig med få tasteklikk på Google er i hovedsak grov voldsporno. Og en stadig mer digital hverdag for barna gjør at det er viktig å få på plass noen løsninger her. Og det er veldig interessant å se hvordan unge selv løfter frem gjennom Redd Barna-rapporten at mange er positive til filter, spesielt for barneskolebarna. Og det samsvarer med våre erfaringer fra møter med unge landet over. Såvel som at unge kan oppleve en lettelse for at noen kommer inn og tar praten med dem om tema, så er det også mange unge som ønsker et filter velkommen. Og et sånn stort nasjonalt filter lar kanskje vente på seg, men likevel så tenker vi at det kan være muligheter for et filter i skolen. Fordi at norske barn og unge som vokser opp i dag, de fortjener en skole som er et fristed fra porno. Og mange foreldre får i dag liten eller ingen informasjon om hvordan de kan installere filter på iPadene som barna får på skolen. Og vi i Lightup opplever å få henvendelser fra foreldre som er frustrert over at barna deres i barneskolen har blitt eksponert for porno gjennom skolens iPader. Og vi har jo aldersgrenser på filmer, på alkohol, på tobakk. Og det er ingen grunn til at den kommersielle pornoindustrien skal få fritt leide inn i barnas skolehverdag og fritid. Filterløsninger blir ofte kritisert som lettvinte eller lite virkningsfulle. Men vi i Lightup kjenner ikke til noen som vil påstå at et filter er hele løsningen. I møte med barn og unges massiv eksponering for porno så finnes det helt klart ingen quick fix. Men derimot så har vi troen på at det å innføre et filter i skolen kan være en god signaleffekt. Og sette en viktig standard som kan legge grunnlaget for en dialog da, mellom barn og unge og voksne om de kritiske sidene ved pornoen. Og kanskje kan det også være en øyeåpner for både lærere og foreldre i forhold til at voksenverden kan ta tematikken mer på alvor. Og når det kommer til dette med filter, så vil vi også løfte frem hensynet til sårbare barn og unge. Og det er en kritikk som vi kan møte på, at det ikke finnes noe belegg for å hevde at eksponering for porno kan være skadelig. Men nå finnes det etter hvert mange tiår med internasjonal forskning på feltet som bekrefter at det kan være tilfelle for spesielt sårbare barn og unge. Og bekrefte sammenhengen mellom barns pornobruk og seksuell vold og overgrep. Og det er også vår erfaring at mange av fagmiljøene som jobber med nettopp sårbare barn og unge som er overgrepsutsatte, ser denne sammenhengen tydelig. Og politiets trendrapport fra 2018 bekrefter også dette. Så alt i alt så mener vi at det nå ikke finnes noen argumenter som skulle hindre en filterløsning å komme på plass, og vi håper at vi i 2020 har teknologien som trengs for å finne en smart løsning her. Og sånn som vi ser på det, så er dette da et spørsmål om politiske prioriteringer og ressursbruk for å få på plass et velfungerende filter i skolen. Og tiden er inne for proaktive, likestillingsfremmende og overgrepsforebyggende grep for å skåne barn fra å eksponeres for voldsporno på nett. Og vi har ingen tid å miste. Og det er, ja, vi ser frem til å fortsette arbeidet med dette sammen med mange aktører. Og igjen, tusen takk for de viktige bidragene fra dere i Medietilsynet og Redd Barna med rapporten i dag. Ja, tusen takk til Ragnhild og Lightup. Nå skal vi ha en liten samtale, så nå kan alle komme tilbake. Da foreslår jeg at
at Tale kan komme igjen. Du kan stå der borte. Og så kan Mari i medietilsynet komme og stå ved siden av Tale der, med avstand. Og så kan Stille stå her, og så kan Ragnhild komme tilbake hit. Og så skal jeg stå her, tror jeg. Ja, da blir det god nok avstand. Skal vi se. Så bra. Ja, nå skal vi ha en liten samtale med alle de som har presentert. Så jeg har noen spørsmål her. Og så hvis det noen som har lyst til å kommentere på noe av det de andre svarer, så er det bare å rekke opp hånda, så skal jeg gi dere ordet. Men jeg tror jeg skal starte med å stille et spørsmål til Tale i Rød Barna. Og du snakket jo litt om det innledningsvis også, at Rød Barna er en barnerettighetsorganisasjon, og det er veldig viktig for dere å ta opp dette. Men kan du si noe mer om hvorfor det var så viktig for Rød Barna å skrive akkurat denne rapporten? Ja, som du sier, Redd Barna er en barnerettighetsorganisasjon, og vi jobber i tråd med FNs barnekonvensjon. Og en viktig artikkel i FNs barnekonvensjon, det er barns rett til å bli hørt og medvirke. Og i tillegg så har Redd Barna et arbeid i forhold til å forebygge vold og overgrep mot barn og unge. Og i tidligere kunnskapsinnhenting som vi har gjort, hvor et av våre arbeidsprinsipper er barns medvirkning, det å innhente erfaringer og kunnskap fra barna det gjelder, det er jo på en måte de som er ekspertene på sine egne liv. Så hadde vi et prosjekt for et par år siden der vi innhentet kunnskap fra barn og unge om erfaringer med krenkende seksuell adferd mellom jevngamle, og også hvor vi tok opp problemstillinger i forhold til deling av nakenbilder. Og da var det ungdommene selv som tok opp tematikken, det at det er så utrolig tilgjengelig med porno på både nett og mobiltelefoner. Så det var de som på en måte tok opp dette temaet selv og ønsket å på en måte formidle enda mer. Så da tenkte vi at okay, når ungdommene selv er opptatt av dette og mener at dette er et viktig tema man må på en måte se årsakssammenhengene til, så må vi få innhente enda mer kunnskap fra ungdommene det gjelder. Så søkte vi om prosjektmidler og fikk heldigvis fra Stiftelsen DAM til å gjøre dette. For det er på bakgrunn av erfaringene fra barna selv som vi må løfte kunnskapen. Ja, Silje, det er jo du som har skrevet rapporten og også gjennomført intervjuene i rapporten. Hva tenker du er på en måte det aller viktigste å trekke frem som barn og unge har sagt her? Og er det noe som har overrasket deg når du har jobbet med dette? For du har jo også skrevet rapport for et barna før og vært engasjert i det temaet, men er det noe som du tenker var overraskende som har kommet frem? Vi skal kanskje starte med å trekke frem noe av det viktigste, så tror jeg det er at voksne er nødt til å åpne øynene for at barn og unge har tilgang til, og noen ganger ser langt grovere seksuelt innhold enn jeg tror de fleste er klar over og ønsker å ta inn over seg. Og det andre er at ungdom i så stor grad mener at dette påvirker dem og påvirker seksualiteten deres. Jeg tenker at vi gjør dem en stor bjørntjeneste hvis vi ikke tar det på alvor, eller tenker at dette er noe som de må få utforske på egen hånd uten at voksne skal blande seg inn. Det som kanskje har overrasket meg, da vil jeg kanskje trekke frem det som en del voksne har reflektert om når jeg har fortalt om arbeidet i denne rapporten, så har det vært påfallende hvor mange voksne, altså både foreldre og enkelte fagfolk som har gitt uttrykk for at porno er det nesten helt umulig å snakke med barn og unge om. Det er ikke vårt inntrykk. De ungdommene vi møtte, de var veldig glade for å få snakke om det. De hadde i liten grad snakket med noen voksne om det før. De var veldig åpne, nyanserte, engasjerte og reflekterte om temaet. Enkelte sa at dette ville ikke snakke med foreldrene om, men det var ofte fordi de hadde opplevd at foreldrene var veldig fordømmende og moralistiske når de hadde vært inne på det. En jente sa at jeg synes ikke det er flaut, men moren min synes det er flaut, og da blir det flaut. Og det tenker jeg er liksom viktig å ha i bakhodet, at hvis voksne kan overkomme hemningene sine og snakke om alt mulig av seksuelt innhold og annet innhold på nettet fra barna er små og begynner å bruke nettet, så er man godt på vei. Og så bare avslutte med at det er jo samtidig også i høyeste grad et politisk ansvar, og denne rapporten viser at vi må jobbe med dette temaet på flere nivåer samtidig. Bare et litt sånn oppfølgingsspørsmål til det du sa, det med at foreldre, eller at mange av barna ikke har snakket med voksne om det, men at foreldre også synes det er pinlig, da, eller ikke vet hvordan man skal gjøre det. Kan man forvente det da, at alle foreldre kan ta den pornopraten
med barna, når de kanskje selv synes det flaut, og så kan man ja, gjøre vondt verre, eller gjøre sånn at barna ikke vil snakke om det, da, fordi de synes det pinlig at mamma ble et rød i ansiktet, og ikke egentlig... Ja, Nei, det ikke sikkert det realistisk at alle foreldre skal klare å ta den praten, men da tenker jeg det viktig, som noen andre påpekte tidligere, at man kan henvise den til andre. Altså, selvfølgelig det viktig at skolen også tar det opp, sånn at alle barn har muligheten for å få den kritiske forståelsen av porno. Men også at man kan vise til andre kilder som ja, for eksempel ung.no eller skolehelsetjenesten, men at man i hvert fall sørger for å legge til rette for at det noen man kan få prate med. Ja, dere medtilsynet, dere hadde jo den pornopraten som var også råd og tips, så det jo også noe som foreldre kan se på. Og en av hovedoppgavene til medtilsynet er jo å verne barn mot skadelig informasjon, og spesielt da sånn på TV og på radio. Men så er det også sånn nå at vi lever i 2020 hvor alt er veldig digitalisert, og man vet jo at barn ser ikke på TV, man hører ikke på radio. De er på sosiale medier, og de er på nett og lever mye av fritiden sin på nettet. Hva tenker du at medietilsynet, eller hvilket ansvar har medietilsynet der da? Med at man har en helt ny digital hverdag nå, og helt nye steder der hvor barn må beskyttes? Det er et veldig viktig spørsmål du stiller der, og spørsmålet belyser jo også en generell utfordring i dagens medievirkelighet, der lovverket på en del områder ikke holder tritt med utviklingen i mediebruken, rett og slett. For det er jo riktig som du sier at barn og unges viktigste kilde til informasjon og innhold i dag, det er jo nett. Men når det er sagt, så er vi også opptatt av at lovregulering ikke løser alle utfordringer. Så jeg tror jo det som flere har vært inne på, både innledningene og her nå, om informasjon, både i en skolesituasjon, skolesammenheng, men også at foreldre må ta disse temaene opp med barn og unge, er viktig. Sånn at det å jobbe for å styrke den kritiske medieforståelsen i litt bred forstand hos barn og unge, allerede fra de er ganske små, fordi at de kommer tidlig til, og når det er enkelt å få tilgang, ikke bare på positivt innhold, men også på innhold som kan ha andre mer negative effekter, så er det viktig at barn og unge blir forberedt på det. Og så er vi også opptatt av at myndighetene på sin side koordinerer arbeid og tiltak på dette området bedre, og derfor har vi fra Medietilsynets side også tatt ordet for en nasjonal strategi på barn- og mediefeltet, der flere aktører kan jobbe sammen for ytterligere å målrette tiltak og også se effekten av det arbeidet som blir gjort. Ja, Ragnhild, dere har jo jobbet med den tematikken lenge i Lightup, og også nå under korona så har det jo vært mye fokus på at for eksempel Pornhub har fått ekstremt mange flere brukere enn tidligere, og dere har også støttet opp under et opprop som Lightup internasjonalt har hatt, som handlet om at man ønsket å stenge ned Pornhub, og at også eierne av Pornhub må ta ansvar da, for at de er med på å vise menneskerettighetsbrudd på sin nettside. Men så er jo også Pornhub er jo en stor nettside som har flere millioner brukere hver dag, og det er et stort internasjonalt selskap som eier det. Hvordan tenker du da at norske politikere kan være med å stoppe dette og også få et så stort selskap og en stor bransje til å ta ansvar? Tror du det er realistisk? Eller hvordan kan man få det til? Ja, altså vi i Lightup har jo da sluttet oss til et sånt stort internasjonalt opprop som det er en amerikansk organisasjon som stod bak, og nå er det over 250 tilsluttede organisasjoner verden over. Oppropet kalles Trafficking Hub, og setter da søkelys på den utnyttelsen og overgrep, spesielt mot barn, som finner sted på Pornhub, da, og krever at eierne av Pornhub, MindGeek, skal stilles til ansvar og ta grep, da, og krever også en nedstenging av denne nettsiden, nettopp fordi det har vært utallige eksempler på at de ikke har noen måter å regulere hva som finnes på sine sider. Da. Og vi forstår jo at det skal mye til for at lille Norge skulle fått stengt ned en sånn stor, et sånn stort pornonettsted. Men samtidig så tenker vi at denne kampanjen er med på å få opp bevisstheten da, i Norge om den utnyttelsen og, som finner sted på disse sidene, der vi ser at også nordmenn har, det har vært en stor økning i antall brukere også i Norge i koronatiden. Og da er det viktig å få til den bevisstgjøringen. Og så tenker vi at det å få til å regulere i større grad denne industrien da, må jo skje
som et resultat av en internasjonal større prosess. Og der tenker vi at Norge kan være med da, og spille en viktig rolle. Ja, vi har ikke så god tid i dag, men jeg tenkte bare å avslutte med et siste spørsmål til Tale i Redd Barna. Fordi ja, denne rapporten den viser jo at det er mange negative konsekvenser knyttet til at barn har så enkel tilgang til veldig grovt seksuelt innhold. Hvilket ansvar tenker du at politikere har for barns ja, private mediebruk? Da? Og hvilke politiske tiltak tenker du at det er viktig at man kan innføre her? Ja, nå sitter vi jo her med et godt kunnskapsgrunnlag, både fra Medietilsynet sin undersøkelse og den kunnskapen vi har ved å ha snakket med ungdom selv, som Redd Barna mener at myndighetene nå må ta på alvor og bruke i sitt arbeid i forhold til å begrense bruken av porno blant barn og unge, og også tiltak som kan forebygge at barn blir utsatt for krenkelser når de er på internett. Og et viktig tiltak da, det er jo mange en rekke tiltak, men et tiltak som Redd Barna vil løfte fram, som tar også ungdommene på alvor, fordi et budskap som blant mange da, men et budskap som særlig ungdommene kom med, var jo at voksne må på banen, vi må bli veiledet, vi må få råd fra voksne. Og de voksne, det kan være styrket seksualundervisning i skolen, blant annet. Sånn at det er den som veileder og gir råd for seksualitet og ikke porno. Ja, nå har vi dessverre ikke mer tid igjen, men tusen takk til alle dere som har vært i panelet, og også tusen takk til alle dere som har sett på. Dere kan finne rapportene på Medietilsynet og Redd Barnas nettsider, og så håper jeg at dere har syntes det er like interessant som det jeg har gjort. Tusen takk.